Ja, velkommen tilbake til andre dag av Nordområdeuka. Jeg står her sammen med Gudmund Skjeldal, og du skal jo holde et foredrag om hva egentlig etterpå? Jeg skal holde et foredrag om Nordahl Grieg, som jeg har skrevet en ny biografi om. Dikteren og, jeg håper å si, politikeren og aktivisten, fredselskeren og krigsjournalisten Nordahl Grieg. Hva som fikk deg interessert i Nordahl Grieg? Dels har han, jeg holdt på å si, svevet over vattnet i min familie. Min far døde nå, men han var med i 2. verdenskrig. Mistet en bror. Og så ser jeg at i alle disse minnebøkene og minnetalene, så er det på en måte Nordahl Grieg og dikta hans som blir trevet til. Så dels i min familiehistorie, og dels fordi dikta Nordahl Grieg er blitt brukt lenge før, eller i hvert fall før 22. juli i politisk sammenheng. Så han er viktig for nasjonen. Hvordan store dikt har han skrevet til ungdommen? Hva sa du nå? Hvordan dikt har han skrevet? Til ungdommen er jo på en måte det diktet som har kommet i framgrunnen nå, særlig etter terroren 22. juli i fjor. Da var på en måte det diktet AUF-ungdommen treiv til. Som nok er et dikt som har vært i deres arv, og for så vidt i en større sånn festarv, Human-Etisk Forbund osv. Men Nordahl Grieg har skrevet mange andre dikt, og han ble brukt, dels han og dels et dikt av han ble brukt året før i Afghanistan, ja. I den halve krigføringen der. Og så kan en jo si at dikt, det bruker han i mange sammenhenger, så hva forfatteren har tenkt, det er mindre viktig. Men i tilfellet Nordahl Grieg, så er hans liv og hans død over Berlin, da, over Hitler, så å si, en del av, jeg holder på å si, pakka Nordahl Grieg, da. Hvorfor har du valgt å komme og holde foredrag om akkurat han, da, for ungdommen her? Nordahl Grieg er veldig var, veldig tett knyttet til Finnmark, i flere, holdt på å si, faser. Som ungdom ble han forelsket i landskapet, så ble han forelsket i en jente i Alta. Så søkte han seg hit, da hans store politiske prosjekt syntes å svikte i 1939, da Sovjet gikk inn i Finland. Så på en eller annen måte å komme hit til Alta, til Finnmark, er på en måte å komme hjem med Nordahl Grieg. Hvordan politisk prosjekt var det med det? Det blir i hvert fall veldig klart for Nordahl Grieg at den eneste måten å unngå undergangen for sivilisasjonen, undergangen for Europa, når Hitlers fascisme vekser fram, det eneste å satse på da, det er sovjetkommunismen. Og det blir hans store politiske prosjekt å redde freden ved å satse på kommunismen. Og der, i den linjen tror jeg han står hele veien til han dør 10 år etterpå. Ja. Hva tror du ungdommene får ut av det foredraget ditt da, om Nordahl Grieg? Ja, det får vi se på det. Men for norske elever håper det kan være noen tips til faktisk ting. For det er mye ved Nordahl Grieg som er interessant å lese utover de der høgtidsdikta. Reiseskildringene hans er spennende. Og kanskje en større bevissthet om politiske arven og ideen Nordahl Grieg representerer. Hvordan ideer er det han fremstår da, synes du? Ja, det på et eller annet vis så speiler Nordahl Grieg det norske. Og i et sånt perspektiv så er han jo helten, og den ytterste helt som dør for Norge over Berlin. Men så er det et motstykke her at han faktisk dør i et bombefly, og det er bombeflyet de skulle slette Berlin. Så kanskje speiler Nordahl Grieg noe av det som er dobbelt ved det norske. Det er ikke bare en fredselskende nasjon. Ja. Men hvorfor er det at du føler at akkurat Nordahl Grieg representerer Norges veldig, eller norsk i kulturen? Ja, det er jo fordi han har vokst så veldig sterkt inn i fredsprosjektet, men også fordi han var så tett på regjeringen de siste årene. De siste 3 årene av sitt liv så jobbet Nordahl Grieg for norsk UD fra London. Så på et eller annet måte så har han blitt tett koblet til det egentlig sosialdemokratiet og til Arbeiderpartiet. Hva var det han døde? Han døde, jeg håper å si, midt i krigen, men litt forbi midten i høsten, desember 1943. Ok, du skal bare få fortelle resten i foredraget ditt etterpå, du skal få lov å gå dit. Så tusen takk for at du kom. Ja, takk for at jeg fikk komme hit. Ja, så vi setter bare over dit, vær så god.
Bare stå. Yeah.